tre påminnelser, og den fjerde påminnelsen står ikke på tavla, og den er kanskje den viktigste. Den kommer ganske snart, om 3 minutter. Men la oss se på det her først. Godkjent liste. Alle sammen må gå inn på godkjent lista og sjekke at de har minst 4 av 6. Kun da får dere tilgang til eksamen, hvis dere har 4 av 6 godkjent. Hvis dere ikke har det, ta kontakt med hjelpelærer. Hvis dere har feilregistrering eller etterregistrering, så gjør de gjerne det. Men ta kontakt med hjelpelærer. Kom nå ned hit i pausa, eller snakk med Fredrik i Kristiansund, så ordner han å oppdatere godkjentlista. Det er veldig viktig at dere har 4 av 6, hvis ikke så blir dere avvist på eksamensdagen. Men jeg tror ikke det er et problem for... jeg tror det går bra for de aller fleste, men fiks dette der. Punkt 2. Formelsamling. Det regner jeg med at alle har nå. Men likevel så sier det, formelsamlinga, og det er kun originalformelsamlinga kjøpt i bokhandelen, som er lov å ha på eksamen, og ingenting annet. Det er ikke lov å skrive ut selv, og ha med egen kopi av formelsamlinga. Når det er formelsamlinga, så er det lov å skrive egne korte notater i formelsamlinga. Det er lov å ha på eksamen. Kalkis regner jeg med at dere har, og det må dere også ha på eksamen. Så det fjerde tipset. Det er at om vi går inn nå på videoene våre, så ser vi at 607, det var en oversikt over kapittel 6. Den har jeg sågar skrevet viktig over på 607. Så det var den oversiktsforelesningen vi hadde, da vi hadde 3 kvarter og bare hadde oversikt over hele kapittel 6. Og den har som sagt fått viktig på seg, så se den, og den ser sånn ut. Den har foreløpig fått 69 views. Det betyr at det ikke er alle som har sett den da. Men det var sikkert mange som var der live. Og det som er viktig her, det er da at dere også husker på de 2 formlene som gir oversikt over hele kapittel 6, og at vi hadde disse figurerne her som gir en tidslinje. Disse 2 figurerne gir tidslinja når vi går den ene veien og den andre veien. Og den ene og andre veien, så mener at i det ene tilfellet så sparer vi, og det andre tilfellet at vi har spart, så får vi utbetalt oppsparte midler. Så de 2 tidslinjefigurerne der, som illustrerer hva disse formlene her faktisk sier. Disse små, enkle figurerne her, de er viktige. Og det kapitlet her, og den forelesningen her, der holder vi på hele forelesningen, og bare prater oss gjennom kapittel 6. Der egentlig, faktisk, så er hele kapittel 6 oppsummert i disse 2 formlene her nå, som dere kan se på 607 selv. For dere ser sikkert ikke så mye nå på den skjermen der, men 607-forelesningen ligger der ute. Da går vi på dagens tema, som er Lagrange. Og vi er egentlig ferdige med pensum, i den forstand at vi er ferdige med kompendiet, men vi skal nå gjøre et eksempel på Lagrange. Og vi skal gå gjennom den eksamensoppgaven her fra 2012. 11. desember 2012, så hvis alle slår opp der. Og hvis dere ikke har det foran dere, så tar jeg bare å forstørre det litt opp her på projektoren. Og dere kan følge med på dette her. Dette er en typisk Lagrange-oppgave, og det vil også hjelpe dere i forhold til øving 6, som vi skal holde på med etterpå. Made by Mom AS er en klesbutikk i Molde som spesialdesigner klær. MBM har egne design og kolleksjoner. Et av plaggene som lager er kåpa. Av en bestemt type kåpa så er det 2 versjoner. Det er en spesialversjon med ekstra lomma og dekor, og så en klassisk versjon, litt enklere versjon, A- og B-versjon. Ut fra erfaring på lønnsutgifter og priser på stoff, så har man funnet ut av kostnaden for å begynne med produksjonen av disse kåpene er gitt ved denne funksjonen. Og her ser vi liksom notasjonen er fornuftig, for K står jo for kostnad. Og det første jeg har lyst til at dere skal få en god oversikt over er hva er X og Y. For i det øyeblikket dere forstår hva X og Y er,
så forstår dere veldig mye av oppgaven. Så i da vil, vi ser vi her at X det antall kåper som produseres og selges av A, og det antall kåper som produseres og selges av B. Så X og Y bare A og B kåper som produseres og selges. Så går vi på neste side, sånn ser altså kåpene ut. Og så viser det at det en sammenheng mellom pris på kåpene og antall kåper som selges og produseres. Det det jo selvfølgelig, det en sammenheng mellom etterspørsel og pris, det ikke noe nytt her i verden. Men la oss si at nå prisen på A- og B-kåpene gitt ved det her. Dette betyr at prisen på A-kåpene en funksjon av X og Y. Det betyr at prisen på A-kåpene en funksjon av hvor mange av A som produseres og hvor mange av B som produseres. Så avhengig av hvor mye vi lager av den ene og den andre, så varierer litt prisen. Så det her skal vi bare ta for oppgitt. Det et eget fag ved Høgskolen i Molde som heter matematisk modellering. Og det der vi gjør sånne ting, der vi prøver å beskrive en virkelig verden ved hjelp av matematikk. At vi har gjort det, så kan vi regne på det, sånn som vi gjør nå. Der PA er selvfølgelig prisen på A, og PB er prisen på B. Og da ser vi det at hvis vi ser på oppgave A, så er følgende. Hva den faste kostnaden for å begynne med produksjon av kåpene? Men før vi gjør det, så vil jeg bare skrive opp det aller, aller, aller viktigste. Og egentlig ikke noe mer enn det. Sånn, jeg gidder ikke å skrive opp K av X, men det jeg har lyst til å skrive, det at X her, X er lik antall A-kåper som selges. Og her er bare lik antall B-kåper som selges. Produseres og selges for så vidt da. Men så enkelt, det det viktigste å skrive opp det her, for da skjønner vi hva X og Y er, da forstår vi ganske mye. Og så kunne jeg også skrive opp uttrykket for K og uttrykket for P, men det litt ekstra arbeid, så det dropper jeg. Derfor så går jeg rett på sak. Spørsmål A. Hva den faste kostnaden forbundet med produksjon av kåpene? Hva faste kostnaden? Og det faktisk en oppgave som ikke har noe med regning å gjøre. Vi skal bare gå rett på sak. Vi trenger egentlig ikke å regne på den der. Og en av dere som har en kommentar på det. Faste kostnader. Faste kostnader. Hva faste kostnader? Ja. 1200, ja. Det helt riktig. Hvordan fant du det? Det synes jeg var godt sagt. Det det du har hvis du selger null, altså ingenting. Det de kostnadene du har uansett om du ikke selger et eneste plagg. Med andre ord, hvis vi bare regner ut da, K av 0,0, hva betyr det? K av 0,0. Hva K av 0,0 for noe, hvis vi skal si det økonomisk sammenheng? Hva betyr K av 0,0? Den kostnaden vi har når... Ja, når vi selger 0 A-kåper og 0 B-kåper, altså før vi helt tatt har solgt det eneste plagg, så har vi utgifter. Fordi at vi har brukt penger på innkjøp av material i stoff, knapper og alt mulig rart. Og i tillegg så har vi helt sikkert lønnsutgifter og utgifter for... husleie og så videre. Så hvis vi setter inn det her, så blir det 1200.
Og det svaret. B. Så enkelt var det. Så du ser at det ikke så mye regning på noen av oppgavene. Så det litt mer regning på neste. For der var det en sånn visatt oppgave som mange liker. Da viser at inntekten gitt ved det uttrykket der. Inntekt. Og hva er inntekten når vi vet at x og y er det der? Og i tillegg så har vi størrelsen PA og PB, og det er en åpenbar notasjon. Prisen på A og prisen på B, som riktig nok er x og y avhengig. Men vi har prisen på B og prisen på A og et uttrykk for det. Og vi har x-en antall A-kopper og B-kopper som selges. Hva er inntekten? Ja, det er helt rett som hun sa, og det hun sa var følgende, det er at inntekten her, inntekten i, som er en funksjon av hvor mange vi selger av A og B, som er en funksjon av X og Y, fordi at inntekten er selvfølgelig avhengig av hvor mange vi selger. Så det vi vet er at hvis vi selger null av begge to, så er det null inntekt. Men når prisen på A er det der, og x-en er antall som selges av A, så blir det sånn, pluss pb ganger y er lik, og så setter jeg to strek. Her er det litt mellomregning som jeg ønsker som dere må gjøre, men jeg gjør ikke det på tavla nå, fordi at jeg vil nå løse det her i prinsipp. Og så kommer vi snart til Lagrange, som er hovedtemaet. Og hvis vi går nå på løsningen her, og ser hvordan vi gjorde det i løsningsforslaget, så det er helt riktig sånn som ble sagt, at den første setningen, det er bare prisen på A ganger X pluss prisen på B ganger Y, og så sette inn for PX, for PX her, eller PA mener jeg, det er jo gitt ved det her, det var oppgitt, og prisen som varierer med x og y var gitt ved dette, som også var oppgitt. Så det jeg gjør, jeg bare setter inn innsatt, jeg setter inn der, og jeg setter inn der, og så regner jeg 2-3 linjer, og så får jeg dette. Og det som er bra med dette, at her skal vi faktisk vise noe som så vi vet hva slags svar vi skal få. Men disse to mellomregningene her vil jeg at dere skal gjøre. Neste. Vis at profitten, skal vi se da, om vi kanskje kan være litt tavleøkonomisk her. Vis at profitten, profit, er gitt ved et eller annet uttrykk. Og P for profitta, og det er også en funksjon av X og Y. Og den første ligningen her, som vi vil skrive opp, det er den første og den viktigste. Og det er de som har gjort den første ligningen her, får en del poeng, og hvis du har gjort litt algebrafeil, så får du selvfølgelig litt trekk, men den første ligningen, første overgangen er viktig. Profitten, fortjenesten, hva er fortjenesten sånn generelt? Det er inntekt minus, sånn ja, inntekt minus kostnader. Det er helt riktig. Og da kan vi si at, ja, inntekt har vi jo, det er jo bare i av x. X og y. Minus kostnaden, det er jo bare k av x og y. Men det her, det fant vi jo i B-oppgaven.
kostnaden da? Hvor har vi den? Er den oppgitt, eller er den gitt i et tidligere oppgave? Den er oppgitt i teksten over. Helt rett. Oppgitt. Gitt i oppgave. Og du bare setter inn, og så setter vi to strek. Da begynner vi på den store oppgaven. Dette er litt sånn oppvarming. Og da kommer vi på oppgaven. Når stoff kjøpes inn til kåpen, så kjøpes stoffmengden i bestemte kvantum. Ut fra kvantumet som kjøpes inn, kan man sy totalt 12 kåper. Matematisk så betyr det x pluss y lik 12. For hvis du kjøper da, jeg vet ikke hva det er, 20 kvadrat med stoff, jeg vet ikke hva kvantumet er, men det de vet er da at ut fra det kvantumet, for du kjøper sånne ruller, tror jeg, så kan du lage 12 kåper. Men sier du lager x antall a-kåper, og du sier du lager y antall b-kåper, ja, da må jo x pluss y være lik 12. Det kan hende at den ene kåpa bruker mer stoff enn den andre, det kan hende. Men det er på en sånn måte at summen av dem er 12. I tillegg må x og y være positive størrelser, selvfølgelig. Det skjønner vi når vi ser her, det går ikke an å selge minus 5 kåpa. Betingelsene utgjør en lukket mengde, i dette tilfellet en endelig linje bestemt av ligning 30. Altså bestemt av Skal vi se hva det her blir. Oppgave B, om du vil. Så er det her x pluss y er lik 12. Det er bibetingelsen vår. Ifølge ekstremalverdisetningen da, vil funksjonen p av x, altså profitten, som vi da skal maksimere, ha både globale maks og min i den lukkede mengden. Og så skal vi anta et par ting. Det er at det stasjonære punktet til p representerer et maksimum, og verdien som vi finner på av det stasjonære punktet er faktisk maksimum. Det jeg sa nå var litt vanskelig, men det er et poeng, så la meg fortelle hva jeg mener, hva dette betyr. Skal tegne en 2D-versjon av dette her, så hvis vi har her sånn, x her, og så har jeg en funksjon f av x, så tar jeg bare det todimensionale tilfellet. Hva er den deriverte i det punktet her? Eller la oss si deriverte i dette punktet. Hva er den deriverte i dette punktet her? Stigningstallet eller brattheten? Det er null, ja. Her er det flatt. Altså det jeg sier nå er bare en sånn ekstra opplysning, så for så vidt ikke har noe med eksamensoppgaver direkte å gjøre. Så dette her, det forventer ikke at dere skriver på eksamen. Jeg skal bare forklare det som står i disse to kulepunktene her. Fordi at når vi har de anbefalingene eller de forutsetningene, da sparer vi oss veldig mye arbeid. Ok, her er det 0. Så hvis vi finner at en derivert er lik 0, da finner vi maksimum. Men da spør jeg spørsmålet, det å finne en derivert er lik 0, hva så gjør da at vi vet at vi er der og ikke her, for her er også en derivert er lik 0? Jo, for å teste da, så må vi sette oss sånn fortegnskjema og gjøre litt mer analyse. I forbindelse med funksjoner med en variabel, så fant vi ut det at vi måtte lage et fortegnskjema og så videre, for å se om dette var et maks eller min. Så det var litt ekstra arbeid. Det som står her, er at du slipper å gjøre den analysen. Vi bare antar at der den deriverte er lik 0, det er faktisk et toppunkt. Når vi skal maksimere fortjenesten P, profitten P,
Og så slik at vi slipper å finne ut av, det her et maksimum eller et minimum? Det bare for å slippe litt arbeid, altså. Det litt ekstra analyse, men det dropper vi. Det det ene. Og det andre det å sjekke randa, blir det ofte snakk om. Og vi skal sjekke randa i en av oppgavene i øving 6. Vi skal si litt om det etterpå også, men la oss si at vi har funnet ut, ok, dette faktisk et maksimum. Men dette det faktisk det aller største profitten vi kan få, hvis profitten den figuren her? Dette den største verdien til en kurva? Ja eller nei? Nei, det det ikke. Hvor den verdi som denne verdien større? Ja. Og hva den aller største verdien til en kurva her? Absolutt største verdien? Det globalt maksimum, ja. Og hvor det globale maksimum her? Ja, det der. Globalt maks. Og det altså det absolutt største maksimumet. Hva det kalles det her da? Yes, bra. Lokalt maks. Så det her betyr, det at det faktisk ikke dette som gir størst profit for oss. Det faktisk det punktet der som gir størst profit. Derfor så i tillegg til det å finne en derivert lik 0, og så finne ut hvordan punktet der så her, la oss si, her x lik 5, så det egentlig x lik 1 da. Det faktisk egentlig x lik 1 som gir det absolutt største profitten vår, selv om den deriverte lik 0 der. Men det som disse to punkter her sier, det da at antatt verdien der faktisk den største, slik at du slipper å gjøre all den analysen her. Altså bare finn det punktet der den deriverte lik 0, og så antar jeg at det den største. For at ikke så blir det veldig mye ekstra arbeid. Så hvis vi har en litt mer, ja, vi vet ikke om vi skal si realistisk figur, da, men la oss si at profitten da, er noe sånn som det her. Dette her da P av X og Y. Og så har vi Y her, og så har vi X der. Den her ganske fin. For det her som det som et fjell. Og hvor en derivert lik 0 han i denne figuren? På toppen. På toppen, ja. Det helt rett. Så her altså en derivert lik 0. Men den ikke bare 0 i den retning. Den rull i både x-retning og y-retning. Den derivert null i begge retninger. Og det vil også si at dette her ikke bare lokale maksimum, men det også et globalt maks. Globalt maks. Slik at det å finne den deriverte lik null her nå, det faktisk det største. Og så om vi sender randpunktene og sånne ting, så sjekker vi om det her og sånt her, men det er jo langt nede, så er det bare å glemme. Det er jo selvfølgelig denne som maks. Og det som og det det som hovedpoenget her, at det som står i denne betingelsen, at det stasjonære punktet, og det her stasjonær punkt, fordi at den deriverte lik null. Det kalles et stasjonær punkt. At det flatt. Så stasjonær kan vi litt forenklere sagt da, selv om det litt uoffisielt ord, så at det flatt. Stasjonær og flatt samme ting. En forstand at den deriverte lik null. Så antar denne oppgaven at pam, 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 det betyr at vi faktisk har et maksimum. Og altså at det ikke en sånn type figur. For da har vi jo vært der nede. Og vi ønsker ikke å minimere profiten. Det ønsker vi selvfølgelig ikke. Så da den greia, slipper vi gjøre alt av analysegreier. Så her at randpunktene, det var problematikken her, at randpunktene her faktisk større, så kan du egentlig bare glemme den her. Men i dette tilfellet så randpunktene her nede, så randpunktene ikke aktuelle. Det ser vi med en gang. Så vi slipper å gjøre analyse av det her. Fordi at vi antar at det stasjonære punktet faktisk toppunktet. Globale. Der det den deriverte lik null i begge retninger. Så
Det det som står her nå. Og hvis det står det her 18. desember, så skal dere være veldig glad. Men husk også en ting, at jeg har laget mye fotnoter. Akkurat sånn som gjør i øvingen. Så ikke glem fotnotene. Hvis vi ser på øvingen som vi skal se på nå etterpå, så ser den sånn ut, ikke sant? Som det her. Sånn der, ja. Skal vi se. Og hvis du ser her, så står det en pitteliten fotnote. Der nå. Der står det en liten fotnote. Så trykker vi på den, da står det fotnote helt nederst her. Og så står det et poeng. For å være helt sikre på at ligning 59, altså vi skal maksimere nytten, er et maksimum, men ikke minimum, så må vi gjøre mye analyse og tester. Og i forbindelse med Lagrange-funksjoner så er det ganske komplisert, men det er noe som er analogt med dette her. Slik at alt det som står her, men det finnes ingen formell test for maksimum eller minimum knyttet til Lagrange. Men det trenger ikke gjøre det i oppgaven. Vi bare antar at de stasjonære punktene faktisk er maksimumen. At det faktisk er maksimum. Da sparer du en del arbeid. Slik at, veldig enkelt sagt det jeg sier. Når du får en Lagrange-oppgave, så er det bare Lagrange vi skal gjøre. Alt det her er spissfindighetene her. Hvis det ikke står noe annet, så forget it. Vi trenger ikke å sjekke randene, for at den her er så langt nede likevel at det er helt uaktuelt. Den er helt uaktuelt. Endepunktene, randene. Og at det er et toppunkt, det er jo ikke tvil om det, når det er sånn som det her. Og da gidder vi ikke gjøre andre analyser her nå, som vi gjorde i todimensionale tilfeller. I det todimensionale tilfellet så satte vi opp det her i et fortegnskjema og så videre. Og det kan hende vi må gjøre i en 2D-sammenheng. Men i forbindelse med Lagrange, hvis det ikke står noe annet, forget it. Hvis det ikke står at vi skal sjekke randet eksplisitt, for eksempel den 18. Forget it. Men se på fotnotene, for der står alt sammen. Men grunnen til at det er fotnoter, at det er så mye mikmakk rundt dette, og egentlig mye tekst. Du ser at det er fryktelig mye tekst. Det er egentlig hele poenget. Greit. Da går vi tilbake til oppgaven. Hva er fordelingen mellom A- og B-koppa som maksimerer profitten P? Og her står det en fotnote 14. La oss se på den. Ja, det var den vi så på nå. Med denne antagelsen så slipper du å sjekke. Og her står det. Det betyr finn den X-en og den Y-en som maksimerer profitten. Bruk Lagrange. Husk, du slipper å sjekke randen. Så enkelt gjør vi det. For vi skjønner jo at disse randpunktene her er helt uaktuelle, for de er langt nede likevel. Det er jo den vi skal finne. Så den fotnoten her var en stor velsignelse. Så det oppgaven går ut på, det er jo hvilken fordeling mellom A og B som gir maksimal. For her da ser vi at vi skal finne den x og den y-en som gir maks her nå. For her er det en x-verdi, så vi kaller det her x er like whatever. Og her er det en tilsvarende y-verdi. Vi vil kalle det y-stjerne og x-stjerne. Det er punktet her, og vi skal finne det punktet der som akkurat gir maks profit. Og det er Lagrange. Og det skal vi gjøre nå. Vi ser da at når jeg hjelper dere med øving 6, så er det en sånn gjengangerfeil, og det er da at folk maksimerer, eller folk deriverer profitten P, men det er ikke profitten P du skal derivere. Hva er det du derimot skal derivere?
Ja, det Lagrange-funksjonen, ja. Så la oss se på det. Oppgave C. Her oppgave D, mener jeg. Finn X og Y slik at P lik P-max. Under bibetingelsen. Hva var bibetingelsen? Matematisk sett. 12, ja. Det var, nei, det var halvparten av sannheten. Det er riktig. X pluss Y lik 12, ja, det er rett. X pluss Y lik 12. Metode. Hvilken metode vi skal bruke, og bli bedt eksplisitt om å bruke? Lagrange. Så det betyr at det her er vår bibetingelse. Det kaller vi her bare for G av X og Y. Og da skriver vi opp Lagrange-funksjonen. Og nå bare slår jeg opp i formelsamlinga. Og da skal dere se hvor verdifull egentlig formelsamlinga er. Og jeg slår opp nå på formelsamlinga på aller siste side, for det er der Lagrange står. Og da står det, punkt 1. Skriv opp Lagrange-funksjonen. Ta greia der. Ok, men da skriver vi opp det. Nå kaller vi store F av X og Y, som er lik P av X og Y, minus lambda gange g av x og y. Det er Lagrange. Og den her vil jeg spandere på med å ha i ramme rundt, fordi at jeg ser det at mange glemmer å skrive opp denne. Og det vil jeg at dere skal gjøre. Dere går litt rett på sak, og så da blander dere en p-en her med en f-en, og det vil jeg ikke at dere skal gjøre. Så spander på dere og skrive opp den Lagrange-funksjonen store F, som dette her. Ja? Siden du ikke har konstanten, kan vi ikke bare trykke den ut? Det er et veldig godt spørsmål, det var akkurat jeg skulle kommentere. Helt supert. Den C-en her står jo i formelsamlinga, og den jeg har ikke tatt med her. Og da spør jeg spørsmålet som vi har gjort før, hvorfor har jeg ikke tatt den med? Er det feil jeg har gjort på tavla, eller er det feil i formelsamlinga? Eller er det rett begge plassene? Du ser at her, ser dere, i Lagrange-funksjonen her, så står det minus C, og hva er C i vårt tilfelle da? Dette er vår konstant, det er 12. Så hvorfor skal jeg ikke ta minus 12 her? Jep, det er helt riktig. Og det å si er at i neste omgang så skal vi derivere store F. Men når du trekker fra bare minus 12 her, eller minus lambda gange 12, så betyr det ingen for lang, da er det null allikevel. Så det er bare ekstra arbeid å ta med en minus 1. Du trenger den ikke, for den betyr ingenting i derivasjonssammenheng. Men vi trenger den til slutt, for vi har ikke mer enn 12 kopper, eller stoff til 12 kopper, så vi trenger den til slutt. Men i derivasjonssammenheng, altså i Lagrange-funksjonssammenheng, så trenger det ikke. For et Lagrange skal deriveres, og når den deriveres en konstant, så det er null. Doesn't make a difference. Ok, da har vi skrevet det opp, og da er punkt 2. Vi skal finne en deriverte til Lagrange, sånn som det her. Vi skal finne en deriverte til Lagrange i den retning, i x-retning og i y-retning. Det betyr at når vi er på toppen her, y her og x her, på toppen her nå, så er det ikke bare, brattheten er ikke bare null bare i den ene retning. Brattheten er null også i den andre retning, y. Så da tar vi å derivere. Deriverer, og det vi deriverer er Lagrange. Og da tar vi den første og sier at del f del x
er lik. Ok, da skal vi først eksterivere den der. Det blir del P del X. Da har vi eksterivert denne. Minus lambda, og det er også bare en konstant. Så det å eksterivere det uttrykket her er bare samme som å derivere bare G. Minus lambda ganger del G del X. Er lik. Ok, der har vi P1. Jeg er litt usikker om dere ser den der. Jeg er litt usikker på om dere ser den, så skal jeg prøve å forstørre den litt opp. Ok, da skal vi eksterivere P. Skal vi eksterivere en karen der. Hva får vi da i det første uttrykket? Minus 200x, ja. Det heter rett. Minus 200x. Og så skal vi eksterivere det her. Hva får vi da? Eksterivere denne. Null, ja. Helt rett. Så skal vi eksterivere denne. 300y, ja. Riktig. Så skal vi eksterivere en karen der. Ja. Pluss 3500. Og så skal vi eksterivere den der. Det blir null. Og så skal vi eksterivere den der. Null. Helt rett. Så da vi ferdig med den. Minus lambda gange. Og så skal vi eksterivere den g-en. Og hva er den eksterivert av denne? En, ja. Og hva er den eksterivert av denne? Null. Så det blir lambda gange en. Og det skal ifølge formelsamlinga, derivert av Lagrange, det skal være lik derivert i den retningen der, x-retning, skal være lik null. Da har vi neste. Derivert av Lagrange i y-retning, det er lik derivert av profitten med hensyn på y minus lambda gange betingelsen i y. Så her ser vi at det er denne vi skal maksimere. Skal makses. Det er altså denne som skal maksimeres. Og her er betingelse. Det er der. Siden den skal makses, og det der er betingelse, så er det altså som sagt Lagrange vi må derivere. Så skal vi y-derivere den karen der. Skal vi y-derivere denne og får null, ja. Skal vi y-derivere denne og får ja, minus 200 y. Så skal vi y-derivere en karen der. x, ja. Så skal vi y-derivere denne karen. Og får 0, ja. Og så skal vi y-derivere denne. Ja, pluss 2500. Og så skal vi y-derivere den siste. Og det blir selvfølgelig 0. Riktig. Da er vi ferdig med den. Minus lambda gange. Minus lambda gange. Så skal vi y-derivere betingelsen. Vi skal y-derivere betingelsen, og det er den her. Skal vi y-derivere den her og får null, ja. Og y-derivere den der og får
1. Og det skal være lik i y-retning 0. Det er helt rett. Hvor mange ligninger har vi? Hvor mange ukjente har vi i det ligningssystemet her? I den grønne ramma som jeg har rammet ut nå. Hvor mange ukjente har vi? 3, ja. Ukjente. 3 ukjente, nemlig x, y, og hva er den tredje og siste? Yes, lambda. Den er uinteressant, men den er fortsatt en ukjent. Og hvor mange ligninger har vi? 1, 2. Da går det ikke opp, for vi har for lite ligninger. Vi har over 3 ukjente. Hva er den tredje ligningen da? Yes, det er bibetingelsen, ja. Så da setter vi den her, er vi. Som kaller den her for 1. Og den for 2. Og den for 3. Med andre ord, vi har 3 ligninger og 3 ukjente. Og da må vi huske på det vi lærte i kapittel 1. Det er et ligningssystem. Og hvis vi har like mange ukjente, 3, som vi har ligninger, hva da? Da lar det her seg løse. Og det skal vi gjøre i neste time.